Jeg synes ikke det var så veldig vanskelig å gjøre seg kjent på UiO, fordi jeg tok ture ganske jævnlig, som en pause for lesing og forelesninger, og for å bli kjent med andre folk. Så er det veldig kjekt å utforske de forskjellige bygg, og prøve de forskjellige lesesalene, de forskjellige kaféene, og bare se på bygger, fordi alle forskjellige bygger tilhører forskjellige fakultet. Og sånn sett så har alle bygger sin egen personlighet på en måte, sin egen folk. Så det å gå inn og prøve de forskjellige lesesalene, snakke med folk, prøve de forskjellige studentpubene og sånn, er en veldig effektiv måte å gjøre seg kjent på. Men liksom bare prøve ut bygger. Det kan ta litt tid, men det er jo også derfor det er så kjekt da, fordi du har så mye å utforske. Så sånn sett så er det, så det kan ta litt tid, men det er noe å være engasjert seg i.